Da var vi her igjen da. Da var det desember. Det er offisielt 1. desember. Altså, det er jo helt sykt. Jeg skjønner liksom ikke det. Klokka er 10:30, og jeg skal åpne den. Herregud, stemmen er jo så skjør. Så var det bare det å finne en da. Det var jo litt lettere sagt enn gjort. Etter mye overvent så har jeg nå funnet altså en. Det er Rituals-kalenderen, hvis det var noen som skulle lure på det. Altså, jeg har aldri hatt den før, så jeg gleder meg liksom veldig da. Åpne i bånd. Ja, da ødela jeg liksom den. Just, et lite duftlys, det lukta jo jævlig digg. Koselig. Det som er jævlig i dag, dere, er at jeg skulle ønske at jeg kunne liksom glede meg til 1. desember. Men tror du faen ikke at jeg har eksamen i dag? Ja. Det har jeg. Det er så mange som skal ha den eksamen her at de deler den opp i to deler. Holdt jeg på å si eller sånn. Ja, jeg skal i hvert fall ha den klokka 2 i dag da. Det er noen som sitter der og sliter nå, men jeg har den ikke før 2. Jeg er altså så stresset for den. Altså sånn, jeg bare, nei. Det kan jeg ikke snakke om engang for å begynne å grine. Men gud, så dere blir å være ferdig. Før det så har jeg ikke noen planer. Jeg skal egentlig bare sitte her og slappe av litt. Jeg skal ikke sitte og øve masse, for da blir jeg sikkert bare dritstresset. Så det dropper vi. Så det, men jeg ville bare si hallo. Her er jeg. Jeg skal ha vloggmus i år og jeg. Men det blir ikke sånn daglig vlogg sånn som det har vært før. Det har jeg ikke kapasitet enda, som det er eksamen og alt sånn. Så føler jeg liksom ikke det er det. Vloggmus er liksom ikke helt det lenger. Hovedregelen min er i hvert fall at jeg poster hver søndag, og så får vi se om det kommer mer enn det. Jeg kjøpte den her i går, for jeg hoster jo som et udyr, holdt jeg på å si. Jeg trodde man liksom skulle ta hele den her koppen, men tydeligvis så skal man ikke det. Det er det jeg alltid har gjort, men da tar jeg bare litt da. Sånn. Det er bare en sånn liten dash. Åh, det er deilig å starte morgenen med den. Tror ikke jeg vet om noe som smaker jævligere enn hostesaft. Nå skal jeg legge meg litt frokost. Så får du egentlig bare henge med på det da. Nå så skal jeg dra fra eksamen. Hjelp, på en måte. Jeg har egentlig ikke fikset meg noe særlig. Jeg har ikke gjort noe siden sist. Bare pakket baggen min. Og er jo nå da på vei ut. Klart at man er jo jævlig stresset. Jeg håper bare at ikke jeg har glemt noe. Jeg har med ID, jeg har med PC-en min. Da skal vel alt være i orden. Ikke til at vi har hjelpemidler selvfølgelig, så det er jo kjempeflott det. Klart at man blir jo sliten av at det er snø. Sånn har jeg ikke kattet litt sippel da. Men skulle egentlig ha på meg ikke. Fordi at håret mitt ser jo så som så ut. Men vet du hva, det er faktisk min minste. Bekymring i dag. Åh, der står Gunn Tove. Frosta ned, holdt jeg på å si. Nå går vi. Hjelp. Kress fingrene for meg, gjør jeg. Ok, så da er det vel egentlig bare å beklage. Nummer 1 var dårlig lys. Nummer 2 for at det nå er noen timer senere. Jeg har hatt eksamen nå, jeg kom nettopp hjem. Fokuset mitt har liksom ikke ligget helt på å vlogge og sånn i dag. Men jeg tror eksamen gikk greit. Ja, jeg tror det gikk helt sånn ok. Hvertfall ikke stryk, og det er vel det eneste jeg... Nå er jeg vel fornøyd, jeg egentlig. Så nå er klokka rundt 5. Jeg skal lage meg middag og slappe av hele kvelden. Jeg tror vel egentlig bare at vi ses i morgen, for jeg skal liksom ikke gjøre noe spesielt. I morgen er det rett på... Eller da er det neste eksamen. Så da... Skal vi begynne å vende da, vet du? Ja, flotte greier. Snakkes! Vi nisser til nisser dager i desember, på en måte. Da var det 2. desember. Det er jo da altså en torsdag i livet. Klokka er 9:30. Jeg skal på skolen. Det er liksom litt sånn der om dagen. Det blir liksom litt vanskelig å filme så jævlig. For det er sånn, nå skal jeg da ferdigstille en prosjektoppgave. Vi kan jo ta oss og åpne kalenderen. Det gjør vi nå. Så helt jævlig ut. Nei gud. 2. der. Tok meg jakka, for jeg skal jo på en måte ut. Yes. Home perfume. Rice milk og cherry blossom. Herregud. Fantastisk. Jeg lukter på denne. Å, det lukta jo godt. Det lukta faktisk bilparfumen min. Sjukt å ha det også, for så vidt. Får jo sprøye litt, da. Oi, det var kanskje litt voldsomt. Kan jeg jo re opp den senga, da. Ser det liksom litt ordentlig ut her. Ja, nei, det var så mye gadd. Setter den der. Moro. Skulle hun tatt med seg hostesaft da, liksom? Nei. Lag queen. Hei, Al. Her sitter vi på skolen. Jeg sitter her i sånn 3 timer snart. Linnea the nerve. Vi sitter og snakker i sånn 3 timer. Burde egentlig jobbe litt, men du vet, det er litt vanskelig. Vi skal egentlig levere en prosjektoppgave i dag. Eller i morgen da, men vi skal levere i dag. Tror jeg? Skal vi ikke det? Jo, men vi skal få produktiviteten her. Så får vi levert snart. Klokka sånn er
rett før 4. Jeg skal ned på butikken fordi jeg må ha med noe mat. Spiste egentlig 2 lunsjkaker til frokost. Jeg tenker å kjøpe 2 nye lunsjkaker nå til middag. Klart at man jo obsesst med lunsjkaker. Om 10 minutter så kommer det nye forbannet tiltak igjen. Det var jo tiltak for 2 dager siden, men nå kommer det da nye. Så jeg er spent på hva det blir. Egentlig så håper jeg bare på at det blir hjemmeeksamen. Det er vel egentlig mitt største ønske akkurat nå. For jeg har en eksamen i matte neste torsdag, altså om en uke. Som bare ikke kan skje på skolen, fordi at jeg forstår null, og det er sånn jeg kødder ikke, jeg forstår ikke, liksom. Så nå tenker jeg at korona må hjelpe meg nok en gang. Men nå er det så jævlig kaldt at jeg må legge ned kamera. Vi snakkes. Det er det ikke. Jeg ser ut som en djevel. Nå så er klokka 6:30, og vi er ferdige med oppgaven omsider, håper jeg, tror jeg. Nei, er det problem nå? Nei, jeg bare finner ut til hva jeg bruker. Nei, vi var ikke helt ferdige, jeg hadde... Hei, og... Nå så er jeg ferdig, og vi skal levere eksamensoppgaven nå. Hei! Her er S. Hun har vært og filmet. Oi, nå er den. Er du ferdig? Er du ferdig? Er du ferdig? Nei, er det nå man skal levere? Ok, vi gjør det sammen. 1, 2, 3. Nei! Og så ble det høyre klikk. Skal vi se. Jeg tror det var mye feil. En gang til. 2, 3. Nei, men for faen. Ok, jeg tror det var fordi vi har flere tommer. Ja. Ok, Heine, det jeg bare gjør det. 1, 2, 3. Nei, du må vente da. Ja. Da er det nettet vårt som er så bra. Skal vi se. Ja, da, det skjer snart. Hvor lang tid har dere brukt på dere? Der, 1, 2, 3. Jeg lukker opp klær. We did that. Oi, stakkars, de på andre siden sitter og jobber fortsatt. Innlevert. Skinker vi, ja. Ja! Så deilig. Nå er jeg på vei hjem, og altså, det var så sykt digg å bare bli ferdig med den prosjektoppgaven. Nå har jeg gått av T-banen, skal hjem, men jeg vurderer egentlig å dra hjem. Altså, hjem til mamma og pappa i dag. Men nå er jo klokka allerede 7:30. Har vi vært på skolen i dag i 10 timer. Nå lukter det jo altså helt fantastisk inn på rommet mitt. Det er jo så jævlig lys her at det er jo helt sjukt. Det lukter jo så godt her av den der duften jeg fikk til morgenen. Men det blir Tønsberg. Jeg har vært innom Bunnpris og kjøpt en pizza som nå står og steker. Som jeg skal ta med meg på bilturen hjem. Da blir det tønna, så da er det egentlig bare å pakke. Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. God morgen, alle sammen. Nå er det 3. desember. Tida flyr, ass. Han vet ikke tom for strøm i går, så jeg fikk ikke filme at jeg skulle dra hjem, men jeg sa jo det, tror jeg. I hvert fall så er jeg i hvert fall hjemme nå hos mamma og pappa. Jeg kan vise dere noen klipp av hvordan det var å liksom få ut den bilen min. Altså, hvor begynner man? Ja. Sånn tenkte jeg kunne åpne pakkekalenderen for dagen. Foaming shower gel, yes! Å, den lukta faktisk jævlig digg. Og gi en sånn liten... Oi, ja da, det ble litt mer enn en liten, det. Det var så jævlig ikke planen. Da har jeg en sånn klatt der. Så går jeg og skyller ut den. Ok, det her var jo det fæle stillingsen jeg har vært borte, tror jeg. Å fy faen, det her er jo så jævlig. I hvert fall så driver jeg og skal ta koronatest. Ja da. Jeg har jo litt sånn forkjør da, vet du. Men jeg har jo vært det lenge, og det er jo tida for det. Men jeg bare tar en test. Nå skal jeg egentlig hente sånn selvtest som jeg skal ta selv, men det synes jeg virker litt skummelt. Jeg ringer inn og hører om jeg bare kan ta en hørtetest hos teststasjonen. Hei, jeg har bestilt time til sånn å hente selvtest. Ok, ha det bra. I'm sitting in a queue, y'all. Jeg sitter her og venter på å få hente testen min. Det var ikke bare meg som skulle hente test i dag, for å si det sånn. Omikron is real. Det her ser jo helt vilt ut. Hva i all verden? Nei, Gud. Det blir så veldig voldsomt. Ok. Ok, nå gjør jeg det. Nei, Gud. Hæ? Det kiler jo så jævlig. Ok. 3, 4. Jeg begynner å grine. Tide som du roterer minst 10 ganger. 4, 5. Mens du drar penselen rolig opp.
Da har jeg tatt en pinn oppi meg, på en måte, og så da tatt 4 dråper med dråpetelleren nedi der. Altså, jeg har gjort som hun der har sagt, altså, så det er presse og alt mulig rart, så det. Nå skal jeg vente et kvarter, så får jeg svaret. Nå har det jo gått bare 1 minutt, men nå er det jo allerede. Det er jo allerede 1 strek på clear, og da betyr det jo at den er negativ. Men jeg venter jo et kvarter og ser. Nå har det gått et kvarter, så nå kan jeg flytte opp den. Og den er negativ, altså. It's clear. Jeg vet ikke om det er clear det står for en gang, ja. Men det er helt sikkert ikke det. Men den er i hvert fall bare 1 strek, som betyr at den er negativ. Nå så har jeg faktisk vært på kjøretur med Emma, men jeg glemte bare å ta dere med. Beklager for det, altså. Vi gjorde ikke noe spesielt, altså. Så det var ikke noe dere glippa. Og det er nok ikke siste gang i løpet av den måneden. I hvert fall så har jeg kommet hjem, og nå sitter jeg og gjør litt skole. Jeg skal bare prøve å få litt sånn koll på en måte, hva er samfunnsøkonomi? Veldig greit å bare finne ut av hva det var. Hallo. Jeg lever. Det er jo nå da dagen etter, altså, det er det. La oss åpne dagens pakkekalender før jeg forer ut her. Ødelagt den litt, ser jeg, men det får bare være. Jeg håper liksom at det er en parfyme, men det er nok ikke det. Skal vi se, det er en hand lotion. Ah, den er så godt. Den skal jeg ha i bilen min, vet du hva? Det er faktisk et jævlig godt tips å ha sånne her ting i bilen. Nå drar vi og henter, faen jeg ser jo ikke ut i måneskinn, holdt jeg på å si, eller hva det heter. Nå drar vi i hvert fall og henter Emma, var det jeg skulle frem til. Au, jeg er så sykt stær! Ja, Emma trente i går. Åh, fader, leg day, ass. Leg day is real. The focus, da. The fucking focus, da. Oi, jeg tør ikke dette. Nå har vi vært på menneren, jeg turte ikke helt til. Jo, jeg fikk nettopp å filme at jeg sang Birdie. No. Vi har vært på menneren, jeg turte ikke å filme der inne, for det er nær butikken, du vet. Men, 2 lunsjkaker og en Pepsi Max. Emma kjøpte en Pepsi Max og en Capri Sunne. That's the haul. Nå skal jeg ta en bilde av seg selv. She's a runner, she's a track star. She's an icon, she's a legend, and she is the moment. Now come on now. Du skal syke i hodet ditt. Nå skal jeg komme hjem, og nå skal jeg lage guacamole. Kan vi se hvordan jeg gjør det? Guacamole. Du er slem. Det er egentlig bare å kjøpe en sånn her. Dette er veldig god. Og så 2 avokadoer da, og så er det bare å ta det i stavemikseren. Hvis du er litt sånn lat sånn som meg, hvis ikke så kan du prøve å squeeze de sammen. Hæ? Hva sa du nå? Hateren der borte som ikke gjør noen nytte for seg. Jeg ser rett. Nei. Sånn, her har vi stavemikser. Kanskje du skal gjøre noe nytte for deg? Wow. Hei, din jævel. I did work out yesterday, guys. We've been, Oh my god! Det eneste jeg har snakket med hele dag er at du hadde trent i går. Nei, jeg snakker veldig mye om. Nå er vi så videre trene. Ja, vi bare sånn, vi kan ikke si det. Kan ikke si det. Hva da? Au, hva faen? Vi tok fine bilder i sneen. Sneen, sneen. Woo, woo, woo! Break my heart. Ja, jeg er bamsen i Maskorama. Tror du de velger sanger å synge selv? Det kan jo du svare på, du som er bamsen. Jaha, bamsen er lav, jeg er høy. Ja, jeg skjønner ikke hvordan folk tror det er deg. God. Jeg tror det er fordi bamsen sier. Jeg har ikke alltid vært som alle de andre bamsene. Ja, det er ikke bare enkelt å være fett en bamse heller. Nei. Take my heart. Say you love me again. Kunne du meg? Nei, du kan det bare fordi jeg synger til. Ja. Her har vi The Max. And I'm a Max then. Deilig med godteri. Du er en mess? Ja. Ja. Faen er det du vil meg? Ikke en jævla dritt! Emma. Tenk hvis håret ditt bare der opp. Nå har jeg fått tidenes gladmelding, eller hva det heter. Fordi at jeg skulle egentlig ha eksamen, som dere vet, neste torsdag. I et fag som jeg på en måte ikke skjønner noen ting av. Men nå så har det blitt hjemmeeksamen. Thank fucking god, så nå kan jeg liksom bestå.
Muligens. Det er helt perfekt. Nå er klokka 4. Vi sitter egentlig bare her og chiller. Vi skal sikkert snart ut og kjøre en liten tur eller noe. Men jeg tror at jeg avslutter vloggen her nå, for nå har jeg filmet 1., 2. og 3. og faktisk 4. Fra 1. til 4. har jeg filmet nå, og da tenker jeg at jeg har sikkert filmet nok til at det blir en video. Og så skal den her ut i morgen på søndag. For jeg har lyst til å poste hver søndag hvertfall, så vet dere det. Thank you guys so much for watching this video. Jeg begynner jo på en ny video i morgen eller noe, I guess. Og ja, nå er vloggen i gang. Bare singer den der. Husk å like, abonner og kommenter, and follow me everywhere else. We're just right for ya, like this pussy design for ya. 10 out of 5 on ya. Ew! Ew! Emma! Ew! Vi snakkes dere, ha det så jævlig bra. Vi har det da. Vent litt da. Men for faen! Fikse lyset! Nei. Ok dere, da det avslutning på vloggen til henne. For dere savner meg. Venter du på at jeg skal bli stygg, for det kommer ikke til å skje.